Vi skal lese i kveld fra profeten Jeremia. En som taler veldig mye om Israel. Og vi har hørt allerede i innledningen fra profeten Jeremia. Og nå skal vi lese i kapittel 31. De 14 første vers. På den tid, sier Herren, vil jeg være alle Israels etters Gud, og de skal være mitt folk. Så sier Herren, det folk som er unnkommet fra sverdet, har funnet nåde i ørkenen. Jeg vil gå og føre Israel til ro. Fra det fjerne har Herren åpenbart seg for meg. Ja, med evig kjærlighet har jeg elsket deg. Derfor har jeg latt min miskunn mot deg vare ved. Enda en gang vil jeg bygge deg, og du skal bli bygd opp igjen, du jomfru Israel. Enda en gang skal du pryde deg med dine trommer og gå ut i dansen med de glade. Enda en gang skal du plante vingårder på Samarias fjell. De som planter dem skal også ta dem i bruk. For det kommer en dag da vektere skal rope på Efraims fjell, stå opp og la oss dra opp til Sion, til Herren vår Gud. For så sier Herren, juble over Jakob med glede, og rop med fryd over det første blant folkene. La lovsang lyde og si, Herre, frels ditt folk, dem som er igjen av Israel. Se, jeg fører dem fra landet i nord, og samler dem fra jordens ytterste ende. Blant dem er det både blinde og halte, både svangre og fødende. Som en stor skare skal de komme tilbake hit. Med gråt skal de komme, og med ydmyke bønner, og jeg vil lede dem. Jeg vil føre dem til rennende bekker på en jevn vei, hvor de ikke skal snuble. For jeg skal være en far for Israel, og Efraim er min førstefødte. Hør Herrens ord, alle folk, forkynd det til de fjerne kyster og si, han som spredte Israel skal samle det og vokte det, som en hyrde vokter sin jord. For Herren har utfridd Jakob og løst ham av hans hånd, som er sterkere enn ham selv. Og de skal komme og synge med fryd på Sions berg. De skal stråle av glede over Herrens gode ting, over korn og most og olje og unge får og okser. Deres sjel skal være som en vannrik hage, de skal ikke lide nød lenger. Da skal jomfruer glede seg i dans, unge og gamle skal glede seg sammen. Jeg vil vende deres klage til fryd og trøste dem og glede dem som sørget. Jeg vil la prestene ha fete retter i overflod, og mitt folk skal mettes med mine gode ting, sier Herren. Vi er i året 1440 før Kristus. Israel er i fangenskap i Egypt. Egypterkongen Farao er ute etter dem. Han vil ta dem, og de drar ut imot Rødehavet. De har fjell omkring seg, de har egypterhæren bak seg, de har Rødehavet foran seg. Men så skjer det plutselig et mirakel ved nattetid, forteller Bibelen. Gud sender en mektig østavind som fører til at Rødehavet, det deler seg, og et folk på omkring 2 millioner går tørrskodde over på den andre siden. Og så kommer egypterne og prøver på å oppleve det samme, men de drukner alle sammen. Det er det utvalgte folket som nå blir det forløste folket, som blir satt fri fra trellehuset som de har vært i over 400 år. For Herren, han hadde hørt deres rop, han hadde sett deres nød, og så sa han, jeg vil stige ned og forløse dem. Og han holdt ord.
Så da de kom over på den andre siden, så brøt jubelen løs, og den første lovsangen lyder i vår Bibel. Herren er min styrke og min lovsang, og han ble meg til frelse. De frelste ikke seg selv, men det var han som hadde utvalgt dem fra Abrahams tid av. Det var han som forløste dem fra Egypten. Og så slapp han ikke taket på dem, men han bar dem videre på faderarmer. Og så førte han dem til møte med seg ved Sinai-berget. Og da hadde det gått 3 måneder. Du vet, det er alltid 3 måneder eller 50 dager fra påske og til pinse. Det var ved påsketid Israel ble forløst, men det var ved pinsetid at de kom til Sinai fjellet. Og da inngikk de pakt med han som hadde forløst dem. 430 år tidligere hadde han allerede inngått en pakt med dem, som vi kaller for løftepakten, men nå fikk de en ny pakt, lovpakten, Toran, som jødene kaller det. 613 bud fikk de fra Herren, og før de hadde hørt et eneste av budene, så sa de høytidelig, alt det Herren har sagt, det vil vi gjøre. Og da budene var opplest, så sa de akkurat det samme. Alt det Herren har sagt, det vil vi gjøre. Og så gikk de inn i pakten med Herren. Men det var en av dem som het Moses. Han fikk lov å komme inn i Guds nærhet, for han var oppe på fjellet. Han var oppe og mottakt tavlene ifra Herren. Men når han kommer ned ifra fjellturen, så ser han at det folket som nylig hadde lovprist Herren for forløsningen, de danset faktisk rundt en gullkalv. Og så sa de at det var kalven som hadde ført dem ut ifra Egypt. Og det er jo litt av en lærdom for oss som lever i dag, at stemningen kan endres. Derfor må vi ikke bli bare sånne stemningskristne som gripes i det ene øyeblikket, men i det andre øyeblikket så lovpriser vi noe helt annet. Vi må bli rotfestede og grunnfestede. Israel var ennå ikke blitt dette. Gud var vred, og også Guds representant Moses ble fylt med hellig vrede, så han slo steintavlene i stykker. Og så sier faktisk Herren til et helt folk som sto samlet ved Sinai-fjellet, han sa til dem, «Jeg kommer til å spre dere blant hedningefolkene.» Det står i 3. Mosebok, kapittel 26. Og sånn vet vi at det ble i historien. Guds utvalgte, forløste og samlede folk ble et adspredt folk. Men det skjedde ikke umiddelbart, for i samlet tropp så dro de gjennom ørkenen. Og under Moses ledelse så ble de ført mot løfteslandet. Gud holdt sin hånd over dem. For Gud grep ikke inn med adspredelse med en gang. Så fortsetter det med en inntagelse av løfteslandet under Josvas ledelse. Og der i løfteslandet så rydder Gud ut 7 hedningefolk som hadde bodd der. Og så planter han sitt utvalgte folk Israel inn i løfteslandet. Og hvorfor gjør Gud det? Jo, Gud, han er en suveren Gud som gjør hva han vil. Men samtidig er Gud en rettferdig Gud, som handler etter dette prinsippet at hvis noen fyller sine synders mål, så er det tid for han å gripe inn. Og det hadde han sagt allerede på Abrahams tid. Du vet, Abraham, han fikk komme til løfteslandet. Han fikk dra ut fra Ur i Kaldea, og når han endelig kom til Kanans land, så sa han til stamfader Abraham
at i det fjerde slektledd så skal de igjen få komme hit hvor du nå er. For amorittene har ennå ikke fylt sine synders mål. Altså, det var ikke ugudelig nok faktisk borte i Kanans land for at Israel som folk kunne innta det. Derfor måtte de vente en tid. Og dette prinsippet taler Bibelen mye om, å fylle sine synders mål. Og det bør vi tenke på som norsk folk i dag. Så ikke Gud må gripe inn på en drastisk måte overfor vårt land, fordi vi fyller vårt syndes mål. For det skjedde også med Israel. Ikke bare med hedningefolkene, ikke bare med disse sju folkene som hadde levd i Kanans land, men det skjedde faktisk med Guds utvalgte folk i Israel. Gud hadde bestemt at dette folket, det skal bo i det landet som han hadde gitt dem som gave. Og hvor ligger det landet? Det ligger midt på kloden. Ikke langt ute i periferien, men det ligger i sentrum av denne verden. Der ligger løfteslandet. Og Israel har fått det landet som en evig eiendom av Gud. Det er Guds gave til hans folk. Men du vet like så vel som meg at om de har fått denne gaven fra Gud, så har de ikke alltid vært i landet. De har hatt eiendomsretten, men de har ikke alltid hatt oppholdsretten. Så land og folk har vært skilt fra hverandre ved flere anledninger. Hvorfor det? Fordi de har ikke vært der Gud vil ha dem. Gud, han har sagt til dette folket, du skal være hode og ikke hale, du skal være over og ikke under. Men de har ikke alltid vært på den plassen. Og Gud hadde også sagt til dem, hvis dere hører på meg og gjør det jeg sier, så skal dere lenge leve i landet. Et av budene var jo sånn, hedre din far og din mor, så du skal lenge leve i landet. Hvilket land er det tale om der? Eretz Israel. Landet i Israel. Men de kom bort fra landet sitt. Og vi kan nevne noen årstall her i kveld, for å understreke at det skjedde. I 722 så sendte Gud de 10 stammene i nord av gårde, for ugudeligheten var større nord i Israel enn sør i Israel. Sånn har det vel vært i Norge også. Det har vært mer ugudelighet i Nord-Norge enn i Sør-Norge. Det har vært mindre vekkelse nordpå enn det har vært her sørpå. Derfor måtte Gud gripe inn overfor de i nord. 722 så sender han dem av gårde til Assyria. Og gjennom historien har det vært mye snakk om de 10 tapte stammene. Men for Gud er de ikke tapt. Gud vet hvor alle dem er. Men han har sendt dem bort fordi han ville oppdra dem. Jeg vil være en far for Efraim, leste jeg her. Efraim, det var den ledende stammen i nord. Så når Gud gjorde dette, så var det faktisk av kjærlighet til Israel. En god far, han oppdrar barna sine. Han sier ikke alltid, ja da. Men han sier av og til nei. Han setter grenser. Derfor må du aldri si at Gud er snill, eller at Jesus er snill. Det er ikke snillisme i Gud, men det er godhet i Gud. Det er kjærlighet i Gud. Snillisme, det har med humanisme å gjøre. Det har med dette å gjøre at man setter mennesket i sentrum i tilværelsen. Men det er ikke oss som er i sentrum i tilværelsen. Det er Gud selv som er i sentrum i tilværelsen. Og det var denne lekse som Guds førstefødte sønn Israel måtte lære. For det som var problemet deres, det er det som er problemet i Norge i dag også. Det er idoldyrkelsen. Nordmenn i dag dyrker ikke stokk og stein, men de dyrker idoler, kjendiser, stjerner, helter. Og alle disse heltene er med og skygger for han som er den virkelige helten.
helten fra Golgata. Og når Herren ser på alt dette, så blir nidkjær, og så vil han gjerne kurere oss for denne sykdommen. Og derfor handlet han sånn med Israel. Så han grep inn i 722 før Kristus med Nordriket. Og så kom tiden sørpå også. Det var tre deportasjoner av de to stammene, Benjamin og Dan, som bodde i sør. Det var i 605, det var i 597, og det var i 586. Det var jo det året da Jerusalem ble ødelagt og tempelet ble ødelagt. Så sendte han dem av gårde til Babylon. Vi kan si han sendte dem på kuranstalt. Er du klar over det? Det var kuranstalt. Det var et uttrykk for Guds godhet. Det hadde med hans oppdragende nåde. Han ville sin førstefødte sønn Israel vel. Derfor skilte han folk og land for en tid. Og vi vet etter at Jesus hadde vært her, så sendes ikke bare to eller ti stammer av gårde, men alle de 12 stammene blir spredt over hele verden. Etter at Jerusalem er ødelagt i år 70. Og keiser Hadrian har vært på tronen, så fullendes adspredelsen av Israel i året 135 etter Kristus. Så havner de over hele verden. Hvem var det som spredte dem? Det var Herren. Det står her i Jeremia 31. Han spredte dem. Fordi han ville lære dem noe viktig. Dette jeg kommer inn på nå har med Guds bilde vårt å gjøre. Vi har lett for å bli ensidige. Vi som lever i denne vesterlandske kulturen. Og jeg møter stadig mennesker som sier til meg, enten så må Gud være sånn, eller så må Gud være sånn. Men så svarer jeg dem gjerne, Gud er både sånn og sånn, sier jeg. Gud er ikke bare nådig, eller bare rettferdig. Gud er både nådig og rettferdig. Han er begge deler. Og det er det Israel har fått opplevd i historien. Derfor måtte Gud håndheve sin rettferdighet, og han måtte handle på denne måten, for han ville også lære oss som ikke tilhørte Israel, vi som var blant hedningefolkene, han ville også lære oss noe. For det utvalgte folket hans, det er et demonstrasjonsfolk for oss. Derfor sa jo Jesus, se på fikentreet, lær av Israel. Og da ser vi gjennom historien at i de perioder de hørte på Herren, så fikk de bo i landet, og velsignelsen strømmet over dem, og de fikk ete av landets gode ting. Men når de ikke hørte på Herren, så ble de spredt utover. Og i den forbindelse så brukte Herren gjerne hedningene som et tuktemiddel overfor Israel. Det står flere ganger i profeten Jeremia, jeg vil tukte deg med måte. I Norge i dag så vil man nesten ikke vite ordet tukt. Man skal helst fjerne det fra vokabularet. Men det står mye om tukt i Bibelen. Og vi som er troende her i kveld, vi opplever noe av tukten. Og hvis vi mangler tukt, da er vi uekte barn, står det. Men Israel var ikke noe uekte barn for Gud. Det var virkelig hans førstefødte sønn. Derfor grep han inn overfor dette folket. Han elsket dem. Det står svart på hvitt her i Jeremia kapittel 31. Men når han bruker hedningefolkene, så skjer det igjen og igjen at de går for langt i sin behandling av Israel. Derfor vet vi rent historisk at disse verdensrikene som de ble ført bort til, de gikk under etter hvert. Nordriket ble sendt av gårde til Assyria, men det finnes ikke noe assyrisk verdensrike i dag.
Og de i sør ble sendt til det babylonske riket, men det finnes ikke noe sånt rike i dag. Og romerne som kom og ødela dem i år 70, romerriket gikk jo også under, rent historisk i hvert fall. Hvorfor skjedde det? Fordi hedningene gikk langt over streken. Jeg er såre vred på de trygge hedningefolk, sier Herren gjennom profeten Zakaria. Jeg var bare litt vred på Israel, men hedningene hjalp til med ulykken. Og det ordet som vi finner i første kapittel i profeten Zakaria, det er et svar på dette som skjedde under andre verdenskrig med holocaust. Du må aldri gi Gud skylda for at 6 millioner jøder mistet livet. Det var ikke Gud som sto bak det. Det var menneskelig ondskap. De gikk langt over streken. Derfor kollapset også dette tredje riket som Adolf Hitler prøvde å bygge opp. Det kollapset. Og derfor skal Gud en dag gå i rette med hedningene for hva de har gjort overfor Israel. Derfor er det viktig hvilken holdning du og jeg har til Israel, og hvilken holdning det norske folk har til Israel. For en dag blir det rettergang om dette spørsmålet. Og det står skrevet i profeten Joel at Herren kommer til å samle folkene i en dal i Jerusalem, avgjørelsens dal, Josafats dal, og så vil han holde rettergang med dem, hva dere har gjort med min arv Israel, og fordi dere delte mitt land, og fordi dere hedninger spredte dem ute blant folkene. Der har vi denne dobbeltheten igjen. Jeg sa i stad Gud spredte dem. Det er den ene siden av sannheten, men også hedningene spredte dem. Og når Gud spredte dem, så handlet han alltid rettferdig. Du greier aldri å ta Gud i noe. Men når hedningene sprer, så gikk de som regel langt over streken. Dette blir det dom sagt om, sier Bibelen. Og dette talte Jesus om også fra Oljeberget, når han sa at han skulle sitte på herlighetstronen sin, og så skulle han dele hedningen inn i to grupper, en på høyre side og en på venstre side. Så var rettsspørsmålet nettopp dette, hva dere har gjort imot en av disse mine minste brødre. Så forholdet til Israel, det er en viktig prøvesten for oss alle. Det har vært i 4000 år. Det har vært det helt fra Abrahams tid av. Den som velsigner deg, vil jeg velsigne. Den som forbanner deg, vil jeg forbanne. Det er Gud som har fastsatt dette her. Og vi kan ikke rokke ved det. Vi må bøye oss for det. Det nytter ikke å forbanne Israel, skjønner du? Han Biliam prøvde på det. Men det går ikke an å forbanne det Gud har velsignet. Det går bare ikke. Derfor ser vi at Gud, om han har spredt dem, om han har grepet inn i sin suverenitet overfor dem, så har han samtidig voktet dem som en hyrde vokter sin jord. Og grunnen er kjærlighet. Ja, med evig kjærlighet har jeg elsket deg, sier han. Derfor har min miskunn mot deg vart ved. Og dette ga Gud uttrykk for allerede når folket sto ved Sinai-fjellet. Han ga da beskjed til dem, dere kommer til å bli spredt ut i fremmede land, i fiende land, men jeg kommer ikke til å tilintetgjøre deg. Jeg kommer ikke til å avsky deg. Jeg kommer ikke til å bryte min pakt med deg, for jeg er Herren deres Gud. Og det Gud sa der ved Sinai, det har han holdt gjennom historien. Han har vært en trofast Gud mot Israel.
Han har vært Israels vokter, som ikke sover og som ikke slumrer. Derfor har jo det undre skjedd med Israel, at det har blitt bevart som folk, til tross for at de har vært spredt for alle vinder. Så er de blitt bevart som et folk, og de har ikke blitt et ateistisk folk. Selv om de har mistet både tempelet med offringene og presteskapet. For det har de ikke nå hatt på omtrent 2000 år. Det var forutsagt i Bibelen. Uten offer og livkjortel i mange dager, står det i det tredje kapittel i profeten Hosea. Men til tross for at de ikke har kunnet dra opp til Jerusalem, til noe tempel, så har dette forunderlige skjedd ute blant folkene, at Herren for en kort stund har vært en helligdom for dem. Det står i Esekiel, det 11. kapittel. Tenk, de har ikke glemt Gud. For de har hatt noe med seg som folk som har vært en påminnelse om Gud hele tiden. De har hatt et tegn på kroppen sin, omskjærelsen. Det har de hatt i 4000 år, og de fortsetter å omskjære guttebarna sine, så jødene, det er de omskårne, ifølge Bibelen. De messianske jødene, de omskjærer også sine barn, for det er et nasjonalt symbol for dem. Det er akkurat som vi nordmenn feirer 17. mai det. Om du er frelst, vet du, så har ikke du sluttet å feire 17. mai. For du er norsk, ikke sant? Er det ikke bra du er norsk og samtidig du er frelst da? Da må jødene få lov til å omskjære guttebarna sine. Det er ikke noe galt i det. Det er galt hvis vi som er av hedensk ett begynner å omskjære guttebarna våre. Det går Paulus imot i flere av sine brev. Men for han var det helt naturlig at jødene, Guds utvalgte folk, de omskar dem. Derfor står det til og med at han omskar Timotheus. Han gjorde ikke noe galt i det, Paulus. For Timotheus, han var halvt jøde. Så de har hatt dette tegnet med seg, og så har de hatt et annet tegn med seg hver eneste uke, sabbaten. Og det har vært en påminnelse for Israels folke. Det står aldri at vi som er av hedensk ett har fått sabbaten som et spesielt tegn. Det er gitt til Israel, det. Det er et tegn mellom Herren og Israel, står det i min Bibel. Vi har fått andre forordninger, vi som er av hedensk ett, men Israel har fått denne spesielle dagen, og de har tatt vare på denne spesielle dagen. Og snakker du med en jøde, så forventer ikke en jøde at vi blant goyim, vi blant hedningefolkene, at vi skal holde sabbaten. Nei, de ser dette tydelig ut ifra de hellige skrifter. Det er et tegn mellom oss og Gud. Og det har vært med å bevare dem som folk, vært med å bevare deres identitet. Så de har nok av og til gjennom tidene fått den tanken, vi vil være som hedningefolkene, vi vil følge deres skikker, vi vil gjøre som dem. Men hvis det kommer dem i sinne, sa Gud gjennom profeten Esekiel, så skal de ikke få lov til det. Så Gud har ikke tillatt rett og slett at Israel og jødene er gått opp i hedningefolkene, men han har holdt sin hånd over dem, og han har bevart dem som sitt folk til dags dato. Så selv om de har blitt sådd ut og spredd ut blant hedningefolkene, så har de kommet Herren sin Gud i hu der ute blant folkene. Derfor er Israels eksistens i dag, det er et vitnesbyrd om Guds eksistens. Hvis du spør meg et bevis på at Gud lever, så vil jeg si til deg, Israel er beviset. Og det samme var en livlege som sa for lenge, lenge siden. Han var livlege til Fredrik den Store av Prøysen.
Og den livlegen, han var en from mann, og Fredrik den store, han var ikke noe from, han var nærmest ateist. Men en dag så sier han det til livlegen sin: «Kan du gi meg ett bevis på at Gud eksisterer? Men svar meg raskt, sa han, for jeg har dårlig tid.» Så svarer livlegen: «Jødene, deres majestet, det er beviset på at Gud eksisterer.» Skjønner du hvorfor det raser så nede i Midtøsten da? Skjønner du hvorfor at Satan i denne tid setter alle krefter inn for å få dem vekk fra kartet? For å få dem kastet på Middelhavet? For hvis han greier det, så kan han fortelle verden at den boka vi leser ifra i kveld, Bibelen, den er ikke sann. Men den er sannhetsbok. Og det den sier om Israel, det har skjedd i historien, og det oppfylles for våre øyne i dag. Dere sang om mirakel her i stad. Dere ser kanskje ikke så mye til helbredelser og dødesoppvekkelser iblant dere her nede på Sørlandet. Men dere ser da i hvert fall det jeg ser, at det er noe som heter Israel. Det er et mirakel for våre øyne. Det er et under for folkene at det finnes et folk som heter Israel i dag. Og de har begynt å vende tilbake til landet hvor deres fedre bodde i. Det er jo mange andre som har hatt andre forslag på å løse jødespørsmålet. Hitler hadde sitt forslag, og han Ahmadinejad i Iran, han har sitt forslag. Han ville at jødene skal sendes til Alaska. Og det var politikere i sin tid som sa jødene, de kan sendes til Uganda nede i Afrika. Det kan være et passende sted for det. Men de sendes hverken til Alaska eller Uganda. De kommer i vår tid til der hvor deres fedre bodde. Det er et under som har skjedd fra 1948 av. Så i år er det 62 år siden at staten Israel ble opprettet. Og da hadde de forhandlinger i nasjonalforsamlingen Knesset. Hva skal vi kalle den nye staten? Og det var mange av representantene som mente vi kaller det for Juda. For Jerusalem, hvor vi er samlet, det ligger jo i Juda-området. Men David Ben-Gurion, han reiste seg opp, og så sa han, det står skrevet hos profeten Esekiel, jeg fører dem til Israels land, så jeg foreslår at vi kaller staten for Israel. Så. Og det ble enstemmig vedtatt i 1948. Det er til Israel de kommer i dag. Og dette står om i dette kapitlet som jeg har lest fra nå. 31 hos Jeremia. Så lenge det finnes sol, måne og stjerner, så lenge vil Israel eksistere. Så kan du jo ta en titt på himmelen i kveld og se om du ser månen da. Og hvis du ser noe der oppe i kveld, så kan du takke Gud for at det finnes et Israel også i kveld. Det er et vitnesbyrd om at Gud lever, at Gud er trofast, at det han har sagt i sitt ord, det stemmer. Det er ikke eventyr det vi holder på med i kirker og bedehus. Det er ikke Asbjørnsen og Mos eventyrbok vi leser ifra, men det er sannhetsbok. Det er sant det Gud har sagt i sitt ord om Israel. Da skjønner vi at djevelen, han har veldig kort tid igjen. Og det som kommer til å skje heretter med Israel, det er et forsøk på å ødelegge den staten. Og profetordet varsler om at alle verdens nasjoner kommer til å vende seg imot Israel. Vi ser begynnelsen til det allerede. For de har drukket av tomleskålen, står det. I stedet for å drikke av denne levende kilden her, i Bibelen, så drikker de av alt mulig annet. Og så får de feiloppfatninger om Israel. Så får de feiloppfatninger om hvem Gud egentlig er.
Og så blir det alt mulig annet som opptar sinn og tanke. Så endetiden blir en enorm åndskonflikt. Og det er viktig at du og jeg står på den rette siden, og at vi fylles med den rette ånd, den hellige ånd. For han fører dem nå på hjemvei. Det varsles her i avsnittet som jeg leste i Jeremia 31. Det er ikke hjemkomsten fra Babylon som nevnes her, enda Jeremia er inne på den i kapittel 29, for der hører vi om de 70 år bort i Babylon, men det er hjemkomsten ifra alle nasjoner som det er tale om her, for det står han er alle Israels etterskudd. Når de kom hjem fra Babylon, så var det stort sett de to stammene som kom. Det var 50 000 jøder som kom og var med på gjenreisingsarbeidet av Jerusalem og av tempelet. Men nå har det kommet mye mer enn 50 000 jøder. Nå er det 7,5 millioner innbyggere i Israel. I 1948 var det 650 000. Det er en formidabel økning. Og enda er det bare halvparten av verdens jøder som er kommet til løfteslandet. Den resterende halvparten er ute i adspredelsen. Men de skal hjem alle sammen til slutt. Det skal ikke være en eneste jøde ute blant hedningene til slutt, varsler det profetiske ord. Folk og land skal igjen gjenforenes, for de skal få vende seg til Herren. Det er jo det som er løsningen for deg og meg også. Det er å vende seg til Herren. Så hvis ikke du har gjort det før, så må du se å få gjort det her i kveld. Du må overgi deg til Gud. Du må rope til ham, Herre, frels meg. Så er han der med en gang. Og det er det han skal gjøre med Israel. Det skal komme en trengselstid. De skal komme i en trengt situasjon, hvor de skjønner at USA kan ikke hjelpe oss. Hæren kan ikke hjelpe oss. Det er bare Herren som kan hjelpe oss. Og det står her, Herre, frels ditt folk, dem som er igjen av Israel. Det blir en rest tilbake som overlever trengselstiden, som antikrist ikke får tak på. For det vil komme en endetidens farao også, akkurat som det var en farao som var ute etter dem i sin tid, 1440 før Kristus, så vil det være en endetidens farao. Det er han vi kaller for antikrist. Han er verre enn Hitler. Han er verre enn Haman, som ville utrydde dem på Esters tid. Han er verre enn Hamas, som vil utrydde dem i dag. Det er antikristen. Han vil undertrykke den høyestes hellige, står det i Daniels bok. Men Herren skal la dem få oppleve frelse fra denne personen. Jeg tror faktisk det står om antikrist i avsnittet vi har lest her. I det 11. verset så står det, Herren har utfridd Jakob og løst ham av hans hånd, som er sterkere enn ham selv. Og hvordan denne forløsning skal finne sted, det står litt tidligere i avsnittet. Det folk som er unnkommet fra sverdet har funnet nåde i ørkenen. Jeg vil gå og føre Israel til ro. Jeg tror de skal ut en tur i ørkenen igjen, ja. Det var det som skjedde når han forløste dem fra Egypt. Og før de kom til løfteslandet og inntok det ved Josva, så førte Herren dem ut i ørkenen. Han ville tale med dem der. Og i endetiden skal Herren tale vennlig til dem. Og han skal be dem å gå inn i et skjulested. Jeg tror jeg har vært på det skjulestedet, jeg. Jeg tror det er klippebyen Petra. Det står i hvert fall i min Bibel. Mitt folk
Lukk dørene etter deg. Gå inn i kamrene og bli der en stund, inntil vreden er gått over. Vi skal finne et skjulested. Profeten Jesaja som taler om dette, og dette som Jesaja taler om, det får Johannes siden se ute på Patmos. Han ser en kvinne som har 12 stjerner på hodet. Det må være Israels folke. Hun flykter ut i ørkenen. Satan er ute etter henne. Han spruter en elv etter henne for å få tatt henne, men hun slipper unna, og hun kommer til et tilfluktssted og blir der i 3,5 år. Det må være den store trengsel som kommer over verden. Da skal de finne ly, et skjulested, et sikkert sted hvor de skal være. Og når de har vært der og funnet ro og funnet nåde ifra Gud, så skal han igjen gi dem vingårdene. Det betyr de skal igjen få innta landet, og de skal få oppleve tusenårsrikets velsignelse. Jeg tror at Israel skal bli et gjenreist folk. Jeg tror at Jesus skal trone iblant dem. Han som toget inn i Jerusalem en dag, han skal på ny toge inn i byen. Og de skal se opp til ham. De skal bøye seg for ham. Og vet du hva han gjør da? Han gjenreiser riket for Israel. Og han utøser sin hellige ånd over dem. Og da kommer de ikke til Sinai, men da kommer de til Sion. Og det blir jubel, det blir dans. De tar frem trommene, og de svinger seg i dansen, for de har opplevd den virkelige glede ved å ta imot forløseren, Jesus Messias. Så det er fremtid for dette folket. Derfor sa Herren gjennom Jeremia, «Jeg vet de tanker jeg tenker om dere, sier Herren. Det er fredstanker, ikke ulykkestanker. Jeg vil gi dere fremtid og håp.» Halleluja. Herre, jeg takker deg at du har ikke glemt Israel. Takk at du har våket over dem gjennom historien. Om de har vært både her og der, så har ikke du glemt dem, men du har tegnet dem i begge dine hender. Takk at du holder på å samle dem, og takk at du skal gjenreise dem, og du skal gjøre dem til en pryd midt på jorden, til en lovsang for folkene. Takk at folkene skal slutte å snakke stygt om jødene, og de skal heller si vi vil gå med dere, for vi skjønner at Gud er med dere. Amen.